dere, velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Når vi hjemme igjen i Oslo, eller jeg hjemme igjen i Oslo, og dere jo selvfølgelig med, hvor enn jeg. Jeg har to veldig fine uker med ferie, men nå det tilbake til hverdagen, og den uka her ganske rolig. Første uke i august. Men fra neste uke så blir det litt mer reising og litt mer som skjer igjen. Så nå, siden det siste dagen i juli, herregud, hvor ble det juli? Det sier jeg hver måned, men jeg skjønner ikke hvor tiden blir det. Sånn det bare når man har det gøy. Jeg tenkte jeg kunne dele med dere hva som har vært mine favoritter denne måneden. Det virker som dere fortsatt liker de videoene ganske godt. Og det synes jeg veldig gøy, for det veldig gøy å bare oppsummere hva jeg liksom har likt best den måneden som har vært. Så det veldig gøy å kunne gå gjennom det egentlig. Så det jo mye som bare preget at jeg har vært på ferie, at det har vært sommer, at det har vært varmt overalt hvor jeg er. Fordi det dritvarmt her i Norge enda. I hvert fall i Oslo. Og det har vært kjempevarmt i Hellas, så det bare veldig preget av det. Før jeg begynner, gi videoen gjerne en tommel opp om du liker den, og kommenter gjerne under om noen av produktene også har vært din favoritt. Vi kan starte med... Jeg har bare to plagg her, så vi starter med de. Jeg har jo gått mest i liksom, bikini og lette sommerplagg. Det har ikke vært så mye plagg som har blitt brukt om og om igjen, men jeg må trekke frem den kjolen her, som har en underkjole under, men den på vask, fra Naked, den lille paretskjolen, som sånn litt lengre enn midi-lang. Den reiste jeg til Hellas i. Og den var sykt digg å reise faktisk, selv om det var liksom varmt både her i Oslo og i Hellas. Så var den veldig deilig, for den så løs og ledig, og underskjolen liksom kort. Så den var egentlig perfekt å reise i, og superbehagelig, bare sånn strikk i livet. Så den har vært en stor favoritt, selv om jeg bare har brukt den en gang, så det absolutt en av favorittene denne måneden. Og det her, Ola-skjørte fra Ellos, det har virkelig fått bein å gå på, eller hva man skal kalle det. Det har jeg brukt så mye, særlig nå den siste uka på Hvaler, og frem og tilbake til strandene og sånne ting. Jeg har brukt det så mye, det fungerer til alt, det superbehagelig å ha på seg, og jeg elsker den lyse denimfargen. Så det her har virkelig vært en favoritt, uten at det liksom har blitt, jeg har tenkt over det, men jeg har liksom naturlig tatt det på meg liksom veldig ofte. Og så har jeg jeg har bikinidilla og badedilla, så jeg bytter jo når jeg er på ferie, så bytter jeg bikini og badedrakt og sånt hver dag. Jeg har jo aldri nesten på meg samme, men mine favoritter nå i juli har vært den her, fra Bershka. Jeg synes det er superfin, litt sånn 90-talls. Veldig, veldig fin. Og så har det vært den her, selv om den er... Jeg skal sette inn et bilde av det som jeg har det av de bikinene her, for den, i hvert fall den her er veldig vanskelig å vise. Den her som er sånn snøret rundt, den er veldig vanskelig å... litt klønete, kaller man det kanskje, å sole seg i. Fordi de her stroppene, de er så lange, så de går liksom rundt kroppen flere ganger. Men den er ekstremt fin på. Med den her... trusa med snøring i livet, som jeg synes er veldig praktisk. Og den her har også vært en stor favoritt. Jeg ser den trenger vask, trusa er på vask. Men den her er også super, super fin og matcher t-skjorta mi. Kjempefin. Så de har jeg digget. Og så har jeg... Når det gjelder vesker, så er det ingen hemmelighet at det her har vært favoritten, som jeg kjøpte i slutten av juni, starten av juli. Husker ikke helt det. Når salget startet på høyre, så kjøpte jeg i hvert fall den her, lurer på når slutten av juni. På 40%, og jeg super fornøyd med den. Fargen helt nydelig, størrelsen perfekt, og jeg bare elsker den. Så den var absolutt verdt pengene. Og når det kommer til en annen veske som jeg har brukt veldig mye, så det den her. Den her så dere jo i min video med What's in my beach bag, eller hva jeg har i reisevesten, nei. Hva jeg har i strandvesken, der så dere den. For den her har jeg brukt hver dag på ferie i Hellas, og jeg har brukt den så å si hver dag når jeg var på Hvaler en uke, så den har blitt brukt... I hvert fall hver dag halvparten av juli. Superpraktisk, den er også fra Ellos. Stor, romslig, lett å ha med seg. Når jeg har den i kofferten, så bare fyller jeg den med ting. Og så putter jeg den i kofferten. Så den tar liksom ikke så mye plass som den egentlig. Så den har vært kjempepraktisk. Når det kommer til sko, så har jeg brukt disse masse, særlig i Hellas. Det er superbehagelig å ha på seg, og gjør liksom antrekket litt freshere. Det begynner nesten å bli sånn misfarget, ser det ut som. Men det er sånn grønnbrun i fargen. Kjøpte de når jeg var i Spania. Og de er bare... så fine. Og selvfølgelig Akosura-skoene mine. Det har også blitt brukt masse. De også reiste jeg til og fra Hellas, så de begynner allerede å bli stygge, og det er litt bittert, skjønner jeg. Men det er jo sømska, så om noen har noen gode tips om hvordan jeg kan få bort liksom, at de er skittende på tåa der, så tar jeg gjerne imot, fordi det er ikke gøy når de koster såpass. Og så har jeg et par solbriller. Jeg har jo brukt de jeg kjøpte i Roma, som jeg visste i forrige video. Forrige favorittvideoen min. De har jeg brukt masse nå også, og jeg har brukt masse de fra Weekday, men de har jeg vist dere så mange ganger. Så par nummer 4, som også har blitt veldig mye brukt, er de her fra Les Specs. Sikkert vært med i video før de også, men det er de Cat Eye-brillene som jeg kjøpte i juni på 80-tallet, med sånn gull. De har også blitt brukt en hel del. Og før vi går over på beauty, så vil jeg bare også vise dere de øretoppene her, som er så fine.
Jeg skal sette en close up av dem, for de synes ikke så godt her. De fra Bjørklund, og det sånne som du fester så akkurat ser ut som du på en måte har dem gjennom, og det har man jo for så vidt egentlig. Men det sånn at de går på en måte på siden av øra, de superfine altså. Jeg elsker de, og det ganske budsjettvennlig også, tror jeg. Og så på beauty ting. Jeg har jo brukt opp masse solkremer. De har jeg jo ikke her, fordi de har jeg brukt opp. Så jeg har jo brukt opp både et par fra Hawaiian Tropic og ja, en del andre, Bioterm og sånne ting. Og de har vært selvfølgelig favoritter, det må man jo ha. Og de skulle gjerne visst dere, men det får jeg ikke gjort. Men den her fra Clarins, som en Body Smoothing Moisture Milk, lukter så godt. Det bare vanlig body lotion. Kjempegod. Jeg har ikke hatt med den på ferie, for den såpass stor. 400 ml, da har jeg hatt med sånne små i stedet for. Men den supergod. Jeg har brukt den hver dag jeg har vært hjemme i Oslo. Den lukter kjempegodt. Den kan nesten på nippet til å erstatte favoritten min fra Bioterm. Den vel så god, altså. Faktisk. Og til ansiktet. Dere vet jo at jeg elsker Moisture Surge-serien. Dette Moisture Surge Intense. Altså enda mer fuktighet. Jeg har brukt halve krukka nå. Tror jeg siden jeg reiste til Hellas på sånn 2,5 uker eller noe. Og den så god. Nå på sommeren så blir jeg føler meg så tørr i huden etter en dag i sola. Og det sikkert helt naturlig, for det man sikkert også. Den supergod. Jeg bare elsker den. Og så lukter de så godt. Så den Moisture Surge-serien. Hvis ikke du har prøvd den, prøv den. Parfyme. Så har jeg funnet frem en gammel favoritt igjen. Den her fra Victor & Rolf. Flower Bomb. Den klassikeren deres. Den brukte jeg masse før. Jeg viste den i en PR-unboxing-video også. Den brukte jeg så mye når jeg var yngre. Så når jeg tok den på meg, og jeg møtte mamma for noen uker siden, så var hun sånn, åh, hvilken parfyme har du på deg? Jeg bare, Victor & Rolf Flower Bomb. Ja, ja, selvfølgelig. Den brukte jo begge vi to masse når jeg var yngre. Så den supergod, og masse gode minner med seg. Så den har jeg begynt å bruke litt igjen. Hatt med på ferie, ikke brukt den hver dag, så den ser nesten full ut enda. Men den kjempe, kjempegod. Og så, siden jeg har vært ute og reist og sånt, og ikke sminket meg så mye, mest egentlig på kveldene til middag, og når jeg var på Valen, så tror jeg sminket meg en dag, faktisk. Men da har jeg brukt, i stedet for foundation, så har jeg brukt den her BB Cream i Nude fra Erbore, som en Total Sheer Makeup Care Face Cream 5-in-1 med SPF 20. Så den har jeg brukt veldig, veldig god. Jeg har ikke orket å ha sånn fulldekkende. Nå har jeg på foundation igjen, for nå er jeg liksom tilbake i sånn jobbmodus. Da er det godt å ha foundation igjen, men den faktisk veldig, veldig god og tilpasser seg litt mer fargen på huden din. Så hvis man begynner å bli brun eller ha litt ujenheter, så er den veldig fin. Og siden jeg ikke har sminket meg så mye, så har det gått mye mer i leppeprodukter. Jeg har fått to nye favoritter fra Bobbi Brown leppestifter. Det de her fra den Crushed Lip Color, kanskje nevnte de forrige gang også? Whatever. Fra Crushed Lip Color serien deres. Jeg har på meg den her i dag, som farge nummer Angel. Ikke nummer, men farge Angel. Og så har jeg også likt den her veldig godt, som Watermelon. Litt mer sånn rødrosa. Super, super fin på. Og så har jeg de to lipglossene her fra YSL, som også veldig fine. Til de dagene jeg vil liksom ikke ha på meg noe så heavy, ikke at leppestiftet så heavy. Men det sitter jo litt bedre, og du må på en måte fylle på litt mer. Og det gir litt mer farge, men de her gir litt mindre farge. Det de supergod å påføre. Jeg liker absolutt best den her. Farge nummer 2, som ganske sånn lysrosa, nudrosa. Og så liker jeg også veldig godt den her, som farge nummer 6, som litt mer sånn korallrosa. Veldig fine, og vært veldig fine å ha med på ferie, til brun hud, og til bikini, og liksom alle sånne ting. Så de har vært i veska hver dag. Så det var mine favoritter fra juli. Jeg håper du likte videoen. Gi den en tommel opp om du gjorde det. Og kommenter gjerne under hva du vil se i min neste video. Tusen, tusen hjertelig for at du så på. Ha det!